Ja, Jonathan Parr. Nå er en måned uten kamper, og på mandag er vi i gang igjen. Hva tenker du for høsten? Nei, jeg tror vi gleder oss veldig alle sammen. Vi henger jo fortsatt med i tippeligaen, vi er med i NM, og vi skal nå jo spille Europacup, så det blir jo utrolig mange morsomme kamper utover høsten, og ja, tett kampprogram, så forhåper vi henger med lenge i begge cupene, og fortsetter å plukke bra med poeng i tippeligaen, så er det ikke så store avstander der til å komme oss litt høyere. Og først er det Ålesund på mandag, din gamle klubb. Hvordan blir det å møte de her på Marienlyst? Ja, det ble veldig fint. Jeg hadde en kjempefin tid i Ålesund og ønsker jo klubben alt godt. Men selvfølgelig nå, når vi møter dem nå, så må vi jo ta 3 poeng. Men utover høsten så håper jeg de plukker litt mer poeng. For det har vært litt lite poeng nå på vårsesongen. Men det ble veldig hyggelig å møte dem igjen. Det er ikke så mange igjen fra når jeg spilte dem. Men jeg spilte jo både med Trond og Karl Oskar når jeg var i Ålesund. Og jeg er jo en del spillere igjen og støtteapparat rundt og sånne ting. Så det blir hyggelig å se dem igjen. Og for din egen del, nå er det sånn første halvdel av sesongen med godset unnagjort. Hvordan har det vært så langt? Jo, det har vært fint. Det tok litt tid å komme i gang, men formen har begynt å komme bra nå. Jeg føler meg bedre og bedre, så jeg satser på at det bare blir stigning utover høsten nå. Så det kjennes bra. Så er det 3 poeng på mandag som gjelder først i første omgang? Ja, selvfølgelig. Da må vi ta 1 kamp på gangen, men vi vet jo at det blir tøft kampprogram nå utover høsten med, som jeg sa, mange forskjellige arenaer. Men det er vi klare for. Vi har en bra tropp og vi er godt trent, så det er vi klare til å glede oss masse til kampene videre nå. Og hvis du skal si 2 ord til de, kanskje til Drammens publikum som er litt i feriemodus nå, hva skal du si til dem før kampen på mandag? Nei, da er det bare å komme på kamp. Nå det har jo vært ferie lenge nå, så jeg tror folk gleder seg til å komme tilbake på Marienlyst og se god fotball. Så det blir bra det.